Hey, velkommen. Vi skal gå gjennom fem kvantspørsmål, som ikke som jeg kommer i håp, med løsningsforslag fra høgskoleprøve. Høgskoleprøvet 2021, vårterminen og maiprøve. Den første spørsmålet er middelverdi av fire kuler. Jeg husker ikke akkurat hva det er kuler eller andre ting, men det var noen tall, og det var like 5,5 kilogram. Medianverdiet er 5. Hva er mulig lengste verdi av den tyngste kula? Alternativer vi hadde slike 7, 6,5, 5,5 og så videre. Så hva vi gjør først, vi sorterer fra det minste til største. Da. Så jeg gir navnet A1, A2, A3, A4. Og jeg får medelverdiet. Formulen og fra her, vi får denne ekvasjonen da. Summen av alle tallene er lik 22. Men fra medianverdien, vi har den midterste to tallene. Og denne her er lik 10. Og vi setter her 10, da vi får A1 pluss A4, 22, 12. Nå skal vi tenke, hva skal vi finne da? Vi skal finne mulige lengste verdien av hvem den tyngste, det vil si A4. Det vil si vi vil at A4 skal være minimum, for å gjøre minimum, A4 minimum, da A1 må være maks. Da jeg har skrevet noen muligheter her, alternativer. Så vi kan ha 5, 5, 5, 7, så median her, 5 pluss 5, delt på 2 er 5. Riktig. Og A1 pluss A4 skal være 12. Hvis du summerer den, det blir 12 da. Så vi får en minimum for A4, 7, maks for A1, 5. Men vi kan også tenke som A1, 4, A2, 4, den 6, 8. Den er også mulig, men da A4 blir ikke mindre da, minimum. A4 blir 8. Og som dere ser, A1 blir ikke maks, A blir 4. Og vi kan også skrive andre muligheter slik som du ser. Men om vi skriver den, da 5,5 pluss 5,5 er ikke lik 10 da. Den er lik 11, så det går ikke. Så da svaret blir 7. Neste. Hva er det største primtall mindre enn 100? Vi hadde 99 her, 97. Og så 99 var, du kan skrive slik, da 97 blir det største primtallet som er mindre enn 100. Og denne frågan, vi hadde denne punkten, og så denne punkten, kvantitet 1 var den, kvantitet 2 var 0. Så om du skriver denne ekvasjonen, linjes ekvasjonen, vi har denne typisk formen, og den er downhill, det betyr den er minimum, den er negativ, og den 2 opp, 2 horizontal, så det er k er lik 1, men det er negativ. For i den side her, det er kosinus, og den er negativ her, kosinus. Så vi får denne uttrykk da, denne resultat. Og vi setter den her i denne punkten. Da får vi den. Det er akkurat samme ting. Så vi setter den her. Her da. Så da får vi 0. Den er også 0, så de er like. Hva er positivt gjemt? X er positivt gjemt her. Jeg kommer ikke ihåg hva det er positivt eller ikke, men det spiller ingen roll. Om det er jemtall, det er nok. Kvantitet 1 er sånn, kvantitet 2 er sånn. Så om den er jemtall, da inni den du får resultatet positivt. Her du øker den 1 med 1, så den jemtall automatisk blir utetall, så resultatet blir negativ. Da kvantitativ 1 er større enn kvantitativ 2. Og siste spørsmål er den, jeg husker ikke hele oppgiften, men jeg husker det viktige delen.
Vi hade 0,6 liter marmelat mängden och vi vill skriva sätta den mängden i form av hur många slika silindrar. Höjde var 5 cm och radien var 2 cm. Så vad vi gör, vi prövar finna den volym av silindren först. Det är den areal gånger den höjden. Så vi får den här. Hvis vi sätter pi lik 3,14, då vi får den här. Så det är volym av en silinder. Så vad vi gör, vi prövar finna den 0,6 liter i form av centimeter, centimeter kub. Så vi har den här, dere må huske den. Om dere kan huske den, resten kommer automatisk. Så det vil si den er lik den her. Og 1000 liter er den. Hva vi gjør? Nå vi gjør rett proporsjonalitet. 1000 liter er lik så mye kubik centimeter. Da 0,6 liter er lik hvor mye. Og fra her liter er bye bye, da får vi denne tallet da, 600 centimeter kubik. Så for å finne antall silindirer, vi deler den største volumen, den en av silindir volum, da vi havner cirka 10. Tallene her var mindre, det var ikke som 9,95 og sånn. Så man kunne se med sikkerhet den er cirka 10. Og i spørsmålet, jeg tror det var også nærmest noen som står der. Vi er ferdig. Takk for meg. Ha det bra.